Men jeg veldig, veldig glad for å være her med dere. Jeg så imponert over hvor mange som har kommet og reisende fra langt. Vi har folk fra Ålesund. Hvor dere? Der, ja. Og vi har kommet hele den veien. Og vi har folk fra Molde. Det ikke dårlig det heller. Og har vi noen flere steder litt langt unna? Bergen. Det ikke dårlig. Og fra mange andre steder i hele landet. Og jeg synes det helt fantastisk at mennesker så engasjert. Dere får ikke betalt for dette. Dere gjør det på fritiden deres. Og det gjør det er en stor gave for kirken at det finnes kateketer som ikke vil beholde den skatten vi har fått gjennom troen for dere selv, uten dere vil dele det for andre. Og det er noe derfor vi her i dag. Og jeg har jobbet mange år på KPN. Dere fikk en litt sånn brosjyre for å presentere KPN. Dere kan titte nærmere senere. Og det jo rett og slett evangelisasjon. Og som direktorium sier, fra vi blir født og til vi dør, så skal det være katekese hele livet. Og troen den samme. Vi har en fantastisk tradisjon i vår kirke, at det en tro som går tilbake 2000 år i tiden. Ikke det utrolig? Det veldig stort. Men måten som vi gir troen videre på, den må fornyes hver eneste dag. Troen den samme, den tradisjonen vi ville på, men måten og de veiene vi leter etter for å kunne gi troen videre, der må vi hele tiden fornye oss og litt oppfinne oss selv for å finne nye veier. Det kommer nye generasjoner og samfunnet rundt oss forandres, og hele tiden så må vi lytte til de vi møter, og hva er viktig i deres liv, og hvor kan vi møte hverandre og til sammen høre hva den hellige ånd vil si til oss. Så det er litt av det som vi kateketer liksom skal befatte oss med. Og når man kateket, så det også så levende, fordi jeg tenker at jeg har en idé om troen, at jo, jeg vet jo et eller annet. Men når jeg møter ungdommer, eller foreldre, eller forskjellige folk, så får jeg høre deres perspektiv. Jeg tenker, ja, men denne bibelfortellingen, den sier jo en ting. Det vel ganske klart, synes jeg selv. Men når jeg deler bibelfortellingen med andre, så får jeg helt nye perspektiv. Og derfor synes jeg det så fantastisk å være kateket, fordi man lærer seg hele tingene nytt, og Gud taler til oss gjennom den vi møter. Så vi trenger aldri bare å fortsette i gamle spor, uten vi kan sammen oppdage det glade budskap fra Gud igjen. Og dere hører at jeg prøver å snakke norsk, jeg bare later som det. Det må bare stoppe meg hvis det veldig vanskelig å skjønne. Men i alle fall, dagens tema jo... Ja. Gå så mye fra mikrofonen. Så skjønt. Ja. Du kan prøve litt. Ja, det var ikke trenger å stå sånn. Ikke helt oppe i hvert fall, for det er veldig, veldig sterkt. Ok. Kjempebra. Ja. I alle fall for 2 år siden så kom det et nytt dokument som heter Direktorium for katekese. Og det gjelder jo hele kirken i hele verden. Og jeg har lest det dokumentet, og vi holder på å oversette det nå. Den kommer ut på svensk i neste uke. Og det på gang å oversettes til norsk også. Og det et veldig inspirerende dokument. Så derfor jeg veldig glad for at det det som var anledningen til at jeg fikk i dag, at jeg får snakke om dette dokument, for det har mye å fortelle oss i dag. Så jeg tror jeg rett og slett begynner. Det første bildet allerede, og teksten jo på svensk av den presentasjonen. Men jeg tror vi får hjelpe hverandre hvis det noen uklarheter. Ja. Og det første direktoriet som kom i det hele tatt, det var 1971. Og det var det enda etter andre Vatikankonsil. Og så kom det et nytt direktorium 1997. Og da var det etter store verdenskatekisme som hadde kommet noen år før det. Og det nye direktoriet som Paven sier, en dynamisk fortsettelse av de tidlige direktorier. Og vi i Sverige, skal vi se, Edvard her igjen. Vi ga ut noen retningslinjer som var som en sammenfattelse av det tidligere direktoriet,
Men nå kommer vi til å gi ut hele. Det er jeg veldig, veldig glad for. Og hvorfor da et nytt direktorium? Jo, Palme sier, vi har en tid med forandres veldig mye. Vi har globalisering, vi har en veldig digital kultur. Og så skrev jo paven, en av de første syklikene han skrev, var Evangelii Gaudium. Og det er veldig preget av evangelisasjon, og det fikk en sånn konsekvens også for hvordan man skal tenke over katekesen. Så det er årsaken til at det blir skrevet et nytt, de tre tingene er som hovedårsaken til at det blir skrevet et nytt direktorium. Og hva er da det spesielle med dette direktorium sammenlignet med før? Og det er rett og slett, det minner veldig mye om Evangelii Gaudium også, at evangelisasjon er noe som angår alle som er døpt. Og vi har kanskje blitt litt bekvemme med at vi tenker at det er noen spesialister som skal holde på med evangelisasjon. Men paven sier, nei, hvis du er døpt, så er du nødt til å dele det glade budskapet med andre. Alle må gjøre det, på sin måte, og på sin personlige måte. Og han sier også, kirken finnes til vi eksisterer for å evangelisere. Det er eneste årsaken til at kirken finnes, det er å evangelisere. Vi skal ikke beholde den skatten for oss selv. Vi må på forskjellige måter, tusen millioner forskjellige måter, dele det glade budskapet. Et ord som forekommer veldig ofte i dette dokument er ordet barmhjertighet. Det er det på norsk også, ikke sant? Barmhjertighet. Barmhjertighet. Så det forekommer veldig mye. Dere husker noen år tilbake så hadde vi et barmhjertighetens år. Ja, og jeg tror også det har påvirket oss litt alle. Så det er så fint, det er så ofte med her. Og et annet ord som forekommer veldig mye, at evangelisasjon og katekese handler om glede. Ordet glede forekommer veldig ofte. Og også skjønnheten i katekesen skal vi snakke mer om. Og så et ord som finnes helt inn der, dialog, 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 dialog. Og det skal vi også høre mer om. Og nå får dere rett og slett litt sånn innholdet, liksom, ja. De forskjellige, det er tre deler, og hva det inneholder. Vi har dere snakket om, kirken finnes til for å evangelisere. Og kirken må ikke glemme kerygmat. Og det tror jeg vi skal snakke mer om siden. Der kerygmat, det betyr selve kjernen i vår tro. At vi tror på en Gud som har skapt oss, at vi tror på Jesus Kristus som har frelset oss. En del tenker kanskje at, ja, men her, det var noe, det kan vi allerede. Når vi kommer til min undervisningsgruppe og vi skal bedrive katekese, så vet de allerede dette grunnleggende. Det er døpt. Så vi burde vite det. Men de tror sier man, nei, men det er ikke sikkert i det hele tatt at de vet det. Så det, vi må aldri glemme kjernebudskapet i vår tro. Og evangelisasjon, ikke i første hånd noe som er undervisende, uten at noe som skal gjøre Jesus Kristus levende. Og man snakker om katekesens mål og oppgaver, og så om katekesens utdannelse, og andre delen veldig spennende med Guds pedagogikk, verdens katekismens rolle, metoder i katekesen, voksenkatekumenatets rolle. Har dere forresten voksenkatekumenatet i Norge? Er det noen som blir litt praktisert? Noen som kjenner igjen litt? Nei, ikke så mye, nei. Vi har ikke så veldig mye i Sverige heller. Men det er noe som blir oppdaget på nytt etter andre Vatikankonsil, kan man si. At katekesen forutsetter den menneskelige erfaringen. Og så snakker man om katekesen med forskjellige grupper, familie, voksne, ungdommer, personer med funksjonsnedsetning, mennesker i fengsel, migranter, ja. Man liksom har masse, alle forskjellige grupper som finnes rundt oss. Og så stifter jeg bispedømmen. Menighetslivet, vår orientalske kirke, skoler. Her har vi Sansunniva. Så vi er også med i direktorium. Og forskjellige forutsetninger for katekesen, globalisering, digitalisering, store byer, landsbygden, og ekumenikk, religionsdialog, naturvitenskap, som alt som vi skal ha og stå i den større konteksten, kan man si. Og så til slutt, hvordan man også organiserer katekesen. Ja. Så det er et grunnleggende som kommer veldig tidlig, det er dette med at, som de kaller dialogens laboratorium, at alt innan vi bedriver katekese, så må det være i en form av dialog.
Det får ikke bare være enveis kommunikasjon, det må være begge veier. Og at vi må ha en god atmosfære når vi snakker om Guds kjærlighet. Og vi må ha dialog med alle rundt oss. Og at vi må utnytte barmhjertighetens språk. Og kanskje først gjennom våre handlinger vise det, og deretter med ord. Og så katekumenatets rolle også. Og så kommer vi tilbake til det her med kerygma, at vi snakket om litt. At det er liksom kilden vår. Så at vi må på nytt hele tiden formulere at ja, det er et gledefylt tilbud som vi vil tilby. Og vi må holde det levende hele tiden. Ikke forutsette, ja, men det der lærte du oss for lenge siden, at hvorfor Kristus døde oppstod for oss. Uten vi må på en måte oppdage det på nytt. Ja, men hva jeg lærte meg det for 10 år siden, men hva betyr det for meg i dag? Og hva det betyr det for deg? Og holde liksom det veldig, veldig levende. For det er liksom kjernen og opprinnelsen til alt sammen. Så ikke tape det og tenke, ja, men nå må vi jo fortsette med 10 Guds bud og liksom alt det. Ja, visst skal vi det. Men på en måte ikke glemme den her opprinnelige. Hvorfor det ble kirke i det hele tatt? Hvorfor det ble det glade budskapet i det hele tatt? Ja. Ja, det her er veldig mye, men når det står sånn nummer, så henviser det til paragrafen i direktoriet. Så da kan dere se det etterpå. Her er noen sånn, synes jeg, noen sånn kjernesetninger som er veldig fint. Vi får ikke lov til å tvinge på sannheten utifra, uten vi er nødt til å appellere til friheten, til gleden, og oppmuntre folk, og ikke redusere vårt arbeid til en preken med sannheter som kanskje er mer filosofiske enn evangeliske. Jeg synes man kjenner igjen litt hvordan vår pave fungerer, ikke sant? At han også hele tiden sånn tilbake til hjertet på en måte, tilbake til opprinnelsen og glede. Og vi skal røre, ja, her har vi det her, vi skal røre det menneskelige hjertet, og alltid vise at tro er en relasjon, og også ikke glemme helene. Er det samme ord på norsk? Helbredelse, akkurat. Dere husker, noe av de første tingene paven sa var at kirken skal være som et sykehus som er der folk er skadet, ikke sant? Her har vi litt av det. Og ikke glemme at ikke minst vi selv er også i behov av alt dette. Vi skal ikke tenke at vi har oppnått alt, og vi vet alt, og det er vi som nå skal føre noe videre. Uten vi må evangelisere oss selv i kirken for å være troverdige kateketer, prester, ja, de som fører all denne gave videre, så er vi nødt til å evangelisere oss selv, og ikke tenke at jeg er liksom ferdig. Det er en veldig levende prosess. Ja, og nå kommer vi til katekesens mål, så det er veldig viktig. Man lurer på, liksom, man tenker over hva egentlig liksom, anledningen, årsaken til at vi gjør alt dette. Og da er svaret veldig kristus-sentrert. For da sier man katekesens mål er å føre mennesker ikke bare i kontakt med, uten i full livsfellesskap med Jesus Kristus. Og så fortsetter teksten gjennom Jesus Kristus med treenigheten, gjennom Jesus Kristus med kirken, og faktisk, Jesus Kristus døde og oppstod ikke bare for kirken, uten han døde og oppstod for hele menneskeligheten. Så på en måte så gjennom Kristus til treenigheten til kirken, og så finnes til å prøve å nå ut og evangelisere liksom alle. At åpne mennesker for Jesus Kristus, og lede dem til ekte møte med ham. Og det er noe som involverer hele mennesket. Vårt hjerte, våre tanker, vår kropp. Og fremfor alt hjertet. Ja. Og så kommer man til et nytt avsnitt som handler om katekesens oppgaver. Og det her synes jeg er veldig, veldig spennende personlig. For mange av de jeg møter, kateket jeg møter, og prester, og foreldre, og alle mulige, jeg sier, ja, jeg bedriver katekese, så sier de, ja, og hva underviser du om? Eller hva handler den undervisningen om, og sånn? Men, og undervisning er jo veldig viktig, men se her, det er 5 oppgaver, bare.
Og undervisning bare en av oppgavene. Så det første den jeg glad i, den jeg elsker, den vil jeg bli kjent med, så derfor må vi ha undervisning. Vi vil bli kjent med Jesus Kristus og hvem han og vi leser Bibelen, vi leser kirkens tradisjon, og vi forteller om Jesus. Det er liksom undervisningsdelen, kjempeviktig. Men det som vi begynte dagen med i dag, å feire liturgien, en like viktig del av katekesen som undervisningen. For hvis vi bare isolerer undervisningen, og barna aldri får oppleve messen, det noe som mangler. Og all den rike liturgi vi har, det en del, et ben av katekesen. Og det tredje, elsker de neste. Det vil si, vi skal ikke bare prate om og gjøre gode gjerninger, gjøre gode handlinger, uten vi skal også leve det, praktisere det. Bønn, som den personlige relasjonen med Jesus Kristus, også en obligatorisk del av katekesen. Og sist, men ikke minst, så det å bygge fellesskap. Kommunio, fellesskap, at vi kan ikke ha katekese hvis vi ikke har fellesskap. Og nå så skal vi faktisk komme til å snakke mer om det også. Nå tenker jeg faktisk at vi skal praktisere litt av alle disse fem, så dere husker dem bedre. Så jeg tror dere har en veldig hyggelig nabo ved siden av dere. Alle, kan dere alle finne en person som dere kan småprate litt med? Så nå skal vi ta det første skrittet her. Fortell om Jesus. Oppgaven prøv å beskrive Jesus med bare tre ord til hverandre. To og to. Under noen minutter. Ok? Aktivitet, det finnes jo mange, mange forskjellige måter å få et bedre fellesskap i kirken og i katekesen. Og av og til har jeg hørt om barn som har gått i katekesen i 9 år, og man aldri lært seg hverandres navn, og da det noe som ikke stemmer. Så det her bare en måte å bli kjent med hverandre. For min erfaring også at hvis jeg bare har en stor gruppe, og jeg spør bare at alle skal presentere seg selv og si noe om seg selv, da blir det litt ikke så spontant og ikke, men hvis man står 2-2, og hvis man først har forberedt seg litt gjennom å holde en penn i handen, det en veldig fin ting å holde en penn i handen og ta den pennen og ned på et papir og gjøre, for da setter man i gang prosesser her oppe, så det også pedagogisk faktisk at det skjer veldig mye. Og hvis man, da har jeg mye lettere for å prate hvis jeg har noen utgaver, jeg kan peke, det her, ja, men det her moren min, det her faren min, eller det her mitt bilde av Gud, eller sakrament, eller hva tema kan være. Så det er en veldig bra måte å få i gang en gruppe liksom, raskt, så det kan dere ta med på andre steder. Men nå ser dere at vi kaster ikke bort kunnskapen, nei, undervisningen, nei, den har en viktig plass, men katekese så mye mer. Så det har ikke blitt lettere for dere. Men neste gang noen sier, jaha, hva underviser du om? Så de sier, hopp, katekese veldig mye mer. Så det betyr, hvis vi bruker en god stund til leke, til å bare kanskje gå pilgrimsvandring, eller gjøre forskjellige aktiviteter, bare det en veldig viktig del av katekesen, å bygge fellesskap som dere har. Sopp og hvit. Så det det man ønsker på de fem oppgavene. Og det her tror jeg ikke så overraskende, katekesens kilder, Bibelen, tradisjon, lærerbete, liturgi, helgener, teologi, kirkens teologi, kristne kulturen. Her i Norge har vi også gammel familiedank og kultur. Og så noe som heter skjønnhetens vei. Det litt forbausende. Det noen som typer, men hva det? Så det skal jeg titte litt nærmere på her. Og det noe veldig vakkert. Dere har hørt allerede Platon snakke om det skjønne, det gode og det som sant. Og nå sier kirken at skjønnheten Guds språk for å komme i kontakt med oss. At hvis vi åpner oss opp for det som skjønt, så har en transcenderende kraft at da åpner vi oss opp for Gud. Og det synes jeg veldig fascinerende. I stedet for å møte folk og si, det dette som sant, og det på denne måten du skal leve til liv, så kan vi faktisk møte folk og si, hva skjønnhet for deg?
Og hvis jeg 13 år gutt, så kanskje det mopeden min, eller sykkelen min. Og at være åpen for det, for hva hvor, når blir vi berørt, hva det som liksom, som åpner oss opp, og det kan være skjønnhet. Musikken, naturligvis, bilder, og helt, rett og slett bare åpne oss for skjønnhetens vei gang på gang. Og det siste også, skjønnheten alltid forknippet med godhet og sanning. Og det kan være et ansiktet til en liten med Kristus, som vi ser veldig fint i kunsten, for eksempel. Det kan også være noe som åpner opp, så det må ikke blande sammen skjønnheten med det vi kanskje ser på reklamebilder eller sånt, men skjønnheten på et dypere nivå. Så, og kirken er åpen for all kunst i katekese, film, teater, litteratur, og ikke minst at la mennesker selv bli delaktige. Så det synes jeg veldig morsomt at det et riktig avsnitt på flere sider om skjønnhetens vei. Ja. Og her kommer kanskje det som berører oss veldig mye her, og det hvordan beskrives kateketen, det vil si oss. Og her har man da på engelsk noe som heter accompaniment, at kateketen noe som accompanies, det vil si går ved siden av en annen. Og hvordan man oversetter det til norsk, det får man finne ut av. På tysk for eksempel sier de begleiten, liksom, og det også gå ved siden av. Og det står her først og fremst at vi vitner med vårt liv, og at vi, dere her som lekfolkkateketer, som ikke akademiker eller ikke ansatt av kirken, at det ekstra verdifullt. Det noe ekstra fint at være lekfolkkateketer, fordi da viser dere jo at man kan ta sin tro så på alvor, at man tar ansvar for det, og gir det videre til andre. Så det en ekstra stor gave. Og det vi har snakket om før, at alle døpte kalt til å spre evangeliet. Men her en veldig fin tekst, og jeg tror vi har den her oversatt. Ja, her har vi den. Det var noen som fikk litt hjelp med oversettelsen. Kateketen en god åndelig turkamerat, har pedagogisk kompetanse, en god lytter som forstår seg på menneskets utviklingsprosess. Kateketen en tålmodig følgesvenn som forstår betydningen av å gå langsomt frem i samsvar med anden på veien mot et modent kristent liv og Gud. Og kateketen vet at mennesket går gjennom gleder og håp, sorg og angst, og forstå hvordan disse følelsene og opplevelsene knytter seg til Jesu evangelium. Så at vi går ved siden av mennesker og har store ører, hva pågår dette mennesket her? Det rett og slett Jesus på vei til Emmaus. Ikke sant? Han spør dem, hva det dere går og snakker om her? Uten å gi seg til kjenne. Han sier ikke, her jeg er oppstått. Jeg skal forklare dere alt. Nei, han begynner med å gå på deres side og vandre med dem og spør dem, hva det? Det han som spør dem, tross at han vet alt. Og det for oss en stor, stor forebilde i vårt arbeid. Og det kom de tilbake til flere ganger i direktorium. Ja, og her kommer vi til en annen veldig fin og viktig passasje. At kateketers utdannelse en prosess som pågår hele tiden, og som skal forvandle hele mennesket med utgangspunkt i hjertet, og som må skje også i fellesskap i kateketgruppen. For ofte kan jeg føle meg litt alene som kateket. Jeg har en kateket, vi to i gruppen, det må vi være i Sverige. Men vi har også en kateketgruppe, det har vi i våre retningslinjer, og det veldig tydelig også i direktorium, at i der i gruppen, der katekesa noe vi må gjøre med de andre i menigheten også. Det må ikke bare være noe isolert, ikke bare mine ideer eller min forestilling om hva katekesa uten det må være noe som forankret i menigheten og med sognepresten. Det veldig viktig. Og i kateketgruppen kan man støtte hverandre og lytte til hverandre, og av og til så kjemper man når man føler nei, det gikk ikke bra i det hele tatt. Og da kan vi trøste hverandre, oppmuntre hverandre, og bekrefte hverandre i vår identitet som kateket. Det kjempeviktig.
og se hvordan gikk det forrige gang, og kanskje kan vi gi hverandre gode ideer, og hva har du som drøm når du blitt kateket, og hva lengter du etter, og hva håper du å oppnå? Og man kanskje har forskjellige bilder av hva den beste katekesen kan være i nettopp vår menighet, og vi må finne det som passer best hos oss. Det ikke sikkert det det samme programmet som fungerer i en annen menighet. Kanskje i vår har vi kanskje ulike forutsetninger, og her det veldig viktig at vi lytter til hverandre, og vi har folk fra forskjellige land som har ulike forestillinger om hva katekese skal være, og her gjelder det å ha veldig mye dialog, og bygge noe sammen som blir sterkt. Og da blir det for eksempel også mye lettere for mine kolleger på Kategetisk Senter, at hvis dere kan også uttrykke, ja, men hos oss skulle vi faktisk trenge nettopp dette, vi trenger denne utdannelsen, eller vi trenger dette materialet, kanskje Kategetisk Senter kan hjelpe oss med det, for da det mer sammensvetset, så prøv å ordne kategetgrupper, det veldig viktig, og burde det gjøre litt mer, ha tid for litt mer enn å bare hvilken gruppe tar du, hvilken bok tar du, og når skal dere treffes, uten å støtte hverandre med litt mer, for da kan det bli veldig mye mer levende katekese, og hvordan skal vi prate med foreldre, hva skal vi si til dem, og hva har vi for budskap. Ja, nå hørte dere at jeg gikk litt utenfor akkurat det som står i direktoriet, men der. Og det er viktig at vi her på kirkens oppdrag, og vi trenger naturligvis kunnskap, og også kunnskap, pedagogikk, psykologi og alt sånt. Og respektere at den som tar imot troen en fri person, i hvilken den hellige ånd allerede virksom, og et aktivt subjekt som selv velger. Ja, og bygge levende fellesskaper veldig viktig. Mm. Og så har man det avsnittet om troens pedagogikk, at det kjærlighet. Og man sier at hele åpenbarelsen Guds pedagogikk, og egentlig et kjærlighetens initiativ fra Gud. Og at Jesus snakket et kjærlighetens språk, og han vil gjøre Guds kjærlighet nærværende. Og det skal være en dialog som skal gi helbredelse, og skal åpne opp for en kjærlighetsrelasjon til Gud. Og den dogmatiske sannheten får ikke forkynnes uten brinnende kjærlighet. Ja, og det skal være et håp og befrielsens budskap. Og her fortsetter man på samme måte, at barmhertighet og utøve barmhertighet allerede i seg autentisk katekese. Det utrolig setning egentlig at det står på den måten. At når jeg gjør en god gjerning, så det på en måte noen slags forkynnelse også gjennom måten jeg, at jeg gjør, hjelper min neste. Og her veldig tydelig også i 74, de karitative handlingene en umistelig del av den kateketiske forkynnelsen. Kjærlighet ikke bare et tegn på evangeliet som tatt imot, uten også i seg en vei til evangeliet. Så hvis vi kan klare å bygge sammen et fint fellesskap, så at jeg føler meg hjemme her og blir respektert og har en glede i gruppen, det i seg sier kanskje mer enn 1000 ord om at Gud, eller om ja, kirkens lære. For da sitter det i kroppen på en annen måte. Ja, og her enda mer om Guds barmhjertighet. Og så kommer man over til katekesens metoder, og det rett og slett at her finnes det så mange metoder, som jeg sa til å begynne med, at sannheten én, men metoden mange, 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 og at det finnes ingen grense for hvor mange metoder vi kan bruke. Kommunikasjon. Og at vi aldri glemmer at jeg kan ha 1000 metoder, men jeg må også ta et skritt tilbake og være ydmyk og si det ikke jeg som får til troen. Jeg kan ikke tvinge den frem, uten det en Guds nåd, det en gave fra Gud. Men jeg prøver å skape forutsetninger, og noen barn eller voksne, de vil heller høre mer forklaring og ord, og andre kanskje vil ha mer bevegelse og dans. Så der må man bare bruke så mange, og særlig som vi har så mange kulturer også. Og også veldig viktig å møte mennesker med akseptans. Og her den menneskelige erfaringen veldig viktig. Og Jesus møter mennesker i deres konkrete livssituasjoner. Og at, som vi har sagt mange ganger, ikke noen være redusert til å bare lytte, uten selv få dele med seg. Og se mitt eget liv i lyset av evangeliet, i lyset av det glade budskapet. Ja, og her kommer frelsenshistorien også. Jeg en del, mitt lille liv, kirken har en fantastisk stor frelsenshistorie, som begynte med Abraham og gå tilbake til skapelsen.
og kirken bygges opp, og jeg får være en del av det fellesskapet. Hele mitt liv også en liten frelseshistorie. Og så kommer man inn på digitale medier. Mange søker svar på livets, ja, mange er der ute rett og slett, ikke sant, på internett, og at kirken også trenger å være der. Og digital kommunikasjon, det muliggjør også interaksjon på en annen måte. Man kan svare og man kan sånn. Men det også farer, så det viktig at vi der ute, veldig viktig, men vi må også se opp og være oppmerksom på at det kan finnes manipulasjon, og det kan finnes misbruk på forskjellige måter. Og denne virtuelle virkelighet kan aldri erstatte det virkelige møtet in real life, som vi sier. Så det naturligvis alltid, det lærte vi under pandemien, hvor mye vi savnet det, når det ikke var mulig. Jeg har skrevet opp at det skal være litt sang nå, stemmer det? Ja. Selv for så mange ord, så kan man synge også, så det noen som har noe forberedt med salmesang. Thank you.